President! Stortingsflertallet har gitt regjeringen en klar bestilling, men regjeringen følger ikke opp. En time fysisk aktivitet er hverken kostbart eller nybrottsarbeid. Tvert imot. Når inaktivitet truer folkehelsa, så er vel spørsmålet mer om vi har råd til å la være. I tillegg er det forskning som støtter at fysisk aktivitet som pedagogisk virkemiddel har en positiv effekt på faglige prestasjoner. Dette er et vinn-vinn-tiltak. Mange skoler har allerede innført en time fysisk aktivitet daglig uten problem, mens andre er kritiske til at det nå er tenkt som et krav for alle skoler. Hvorfor noen lykkes og andre ikke, vet vi ikke. Er dette noe statsråden og kunnskapsdepartementet kan dykke ned i og finne ut av, og nyttiggjøre seg av for å sikre at alle elever får muligheten til en time fysisk aktivitet i skolen daglig, bedre helse og økt læringsutbytte? Statsråd Sanner. President, ja, jeg mener vi må se nærmere på de skolene som får dette til, og hva de gjør, og hvordan de tilpasser det. Det mener jeg er en fornuftig tilnærming til denne problematikken, i stedet for at vi fra statens side skal si at akkurat sånn skal alle gjøre det. Så er det jo også slik at et slikt forslag vil selvsagt ha en kostnadsside. Det er jo ikke slik at lærerne kan gjøre dette uten at man har kompetanse og at du har læringsressurser. Slik at uansett om man velger å legge timer til timeplanen, eller om man skal bruke fysisk aktivitet inn i kunst og håndverk som matematikk og samfunnsfag, så vil dette selvsagt innebære både behov for kompetanseheving og mer ressurser. Og det er helt legitimt å mene at det skal vi prioritere. Jeg ønsker at vi nå skal ha en dialog i Stortinget om hvordan vi skal håndtere dette, men så må prinsippene for hvordan vi styrer skolen, det mener jeg må stå fast. Vi må ha tillit til læreprofesjonen, tillit til skolen.